Holy macaroni, og velkommen tilbake til en ny episode i The Manager. Og dette er episode 29, om jeg ikke husker helt riktig. Og vi har fått spilt litt med Brescia. Og som dere ser så ligger vi helt sist. Men det er 5 poeng opp til sikker plass. Hvis vi ser kjapt på kalenderen her nå, så hadde vi jo kampene mot Spezia og Atalanta. Så ble det en tøff kamp mot Roma, hvor vi slapp inn mål helt i slutten. Statistikken var jo at vi var helt suverent best. Så møtte vi Juventus. Der hadde vi egentlig ikke så mye sjans. Vi fikk til og med en spiller utvist etter hvert også. Men de, der følte jeg ikke at vi hadde noen sjanse helt. Jeg hadde 13 skudd mot oss, vi hadde bare 7. Vi fikk også inn han nye unggutten Sarr. Inter knuste vi 3-0. Helt supert, kanonkamp. Sarr skårte 2. Og Klaus, jeg er litt sånn usikker på om det er Klaus eller Donnarumma jeg bør bruke her. Men det jeg liker med Klaus, det er at han skyter på første. Prøver på første skudd. Og ser ofte at han gjør det, og jeg føler at han setter dem litt oftere, litt giftigere enn Donnarumma, synes jeg. Så gikk vi på et sent tap mot Parma. De leda jo. Altså, vi ledde først 1-0, de 2-1, lenge. Så greide jeg å få et på slutten. Jeg var så sikker på at der fikk jeg poenget mitt. Men så gikk det rett opp og skårte, så det ble tap 3-2. Statistikken viser at vi var litt bedre, men et uavgjort resultat ville vært fornuftig. Så det. Da skal vi spille mot Sassuolo og Palermo. Men først og fremst så må vi jo gi noen navn her. Simon Skuffet. Bestem kallenavn. Helmer. Opp. Helmersino i mål. Jeg kan bare gå rett på taktikken her, tror jeg. Jeg har fått hentet inn overganger. Jeg mener vi fikk med oss at han Dadu Azar skulle komme. Og så har jeg fått hentet Petar Mishin. De har ikke helt sånn kjempetrua på den, men vi hadde jo ingen på høyre kanten. Og han ser jevnt over decent og kommer nedover høyre. Så vi får se. Jeg håper at han kan gjøre seg gjeldende her. Så jeg tenker at vi der får Smiro lov til å komme inn på. Og så Holsæter hadde jo veldig lyst til å være en midtbanespiller. Viviani, jeg vet jo ikke hvor lenge jeg greier å holde på Viviani. Så jeg tenker da at du skal få lov til å være han som er litt skadet akkurat nå. 18-åringen her, Sapasodi, som jeg kommer til å bruke sentralt på midten der. Så der kommer Holsæter inn. Det tror jeg var de som har ønsket å være med på laget, som jeg husker akkurat nå. Nå har jeg ikke gjort noe sjekk, men jeg skal ta oss og gå gjennom kommentarene. Ellers så kan dere bare kommentere på nytt igjen også.
Og hvis det er noen spesielle spillere dere ser for dere. Men da skal vi ut mot Sassuolo. Sassuolo, de ligger også nede i dumpa her. Det er jo et lag som vi skal ta igjen. Så vi kan komme ett poeng bak rumpa deres hvis vi tar denne kampen. Men Sassuolo er store favoritter. Jeg var på intervju der før Brescia, og de kunne faktisk gi meg enda litt mer overgangsbudsjett, men jeg fikk ikke jobben. Så nå skal jeg vise dem at de burde ha gitt meg jobben. Demiral er ute. Rødt kort. Magri er skadet. Da blir det han Akardi. Romagnoli er skadet også. Venstre kanten vår. Det er Pinato. Og så må vi ha Smiro på høyre her. Og så må vi få inn på. Jeg tror vi skal bare filtrere bort utilgjengelig nå. Har vi litt dårlig med midtstopper her, eller Fasio kan gå inn der som midtstopper. Ta og 32 år, Angela. 21 år. Så gi han en mulighet, hvis det skulle skje noe. Så da tror jeg vi har, da har vi hele laget. Holsæter kan spille 45 minutter, så vi tar han med. I stedet for han Vakka. Da er vi klare for spill. Så vi kjører med Sar og Klaus på topp. Jeg prøvde å være litt tøff som spiller nå. De har ikke helt respondert til. Det har nok vært litt for tøff i forhold til hvor vi ligger her nede. Så det kan være at det har ødelagt noen av kampen litt. Vi får motivere litt. Det var egentlig godt å se Smiro tilbake i laget sitt igjen. Så har vi gått ned. Dere får ta og kommentere om dere synes det blir for lite, men nå er kun nøkkelhøydepunkter og ikke utvidet. Bare sånn at videoene skal bli litt kortere. Men dere får gjerne gi lyd tilbake på hva dere synes, sånn vi skal fortsette med det, eller endre. Det blir litt lite kommentering mellom kampene her, sånn. Vise litt lidenskap her, da. Det reagerte de ikke så veldig på. 0-0 første omgang. Vi har hatt flest skudd. Vi treffer mål. Vi har hatt ballen litt mer. Det var ikke mange høydepunktene, for å si det sånn. Vi skryter av dem her nå. Smiro er på 80%. Vi skal prøve å gi han Holsæter noen minutter også. Bytte her i 58. Og så ser det som Smiro er litt sliten også. Så vi kan dytte Fasio inn på høyre kant. Pizzioli. Får vi inn på Mr. Holsæter. Start med det, tror jeg. Jeg har troen. Det hjelper ikke så mye. Jeg tror vi
dere skal kreve litt av dem. Da blir det med under press. Fasio på siden der. Får lagt inn Klaus på første. Så dere det? Han skjøt på første. Nei, det liker jeg altså. Det blir ofte mer mål da. Fasio der. Løfter inn Klaus på første. Men er det mål, eller er det en liten offside der? Han kommer jo ut. Neida. Rykker opp en plass. Sar er på 65, eller 65. Klaus. Oi, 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 oi. Faen, altså. Stefan, jo! Annullert. Stefano slår inn igjen. Helmersino redder. Skal vi gå for en litt mer defensiv taktikk? Bare få ballen ut av spill. Oi, oi, oi. Saved by technology. Går ned på shield her. Klaus er jo skadet. Spiller til 7-20. Han er jo... Da vi har... Jeg tror... Vi kjører inn Pogliani der. Var litt usikker på om jeg... skulle ta han ut, men Sar er veldig rask på topp. Og Akardi, hva skjer? Var? Hva blir det straffe? Det er straffe, og Holsæter setter den. Skifter navn og skårer. Og prøver å komme seg tilbake i spillet. Hva skal jeg si? Bli spilleklar. Det er bare rose gutta her. Hold ut nå. Sar, Lanzini. Nydelig, Viviani bryter der. Slår opp til Pienato, og der er Sar på returen. 3-0. Da ble det komfortabelt da, etter at det var utrolig jevnt å begynne med. Viviani som drar oppover der. Pienato skyter, Sar er på returen på første. Grytebust i målet, ja. Han sto den rett ut, og ikke ut langs siden, da går det gærent. Kanon. Blir en bikkjekamp i bånd. Men jeg tror vi skal greie det. Og der er Sar igjen, og Viviano følger opp. Men er dette... Det er ikke noe... av... Neida, den ble godkjent. Fasio der. Slår inn Sar i stolpen, og Viviano kommer bakfra og setter den. 4-0 skulle tro at vi hadde eide matchen. Sar bryter, stjerner ballen der, og dommeren, nei, slemt av dommeren å blåse der da, han kom på det raidet. Faktisk veldig mye jevnere på skuddstatistikken enn jeg trodde, men vi treffer mål når vi sikter, så det er kanonbra. Og da har vi vel en ny, ja, ikke bankkamp, vi skal møte Palermo etterpå, men da er det ikke. Vi har to kamper mindre spilt enn Sassuolo også. Og en kamp mindre enn det laget er på 21. Så da kan vi gå faktisk forbi. Så vi har det helt, helt i egne hender akkurat nå. Låren 6-8 dager. Rosen litt.
Rose Helmer Skien også, da. Da ses vi til Palermo-kampen. De ligger på 11. plass. Vi har Lanzini suspendert. Magri er nok ute. Og Romagnoli. Skulle gjerne ha brukt Magri. De har en ute de også. Aner ikke om det er en god spiller eller ikke. Men vi ses til Palermo-kampen. Da er vi klare for kamp mot Palermo. Vi gir dem litt info her før kampen. Vi har fått... Jeg er litt sånn usikker på. Vi var en strekkskade på Cabasele, men jeg tror kanskje han er klar til selve kampen. Det får vi se. Ellers så begynner det å bli litt tett. Litt tynt med midtstoppere. Eller han Derminal, han var... Jeg vet ikke hvor lenge han er ute. Cabasele er tilbake, det var bra. Holsæter, ikke helt frisk. Men... vi er faktisk litt favoritter. Palermo gikk på et 2-0-tap mot Milan før oss her. Sassuolo, to kamper mer spilt. Bologna, et kamp mer spilt, så vi kan ta igjen Bologna nå. Og vi har faktisk to kamper bak Frosione, så vi kan gå forbi dem også. Dette er, vi kan virkelig begynne å klatre. Vi kan legge oss på en 16. plass med mulighet til å kikke oppover. Så. Ok, Demiral er tilbake. Da kan vi få en hand i stedet for Akardi. Hvordan er Cabasele her? Han er skadet med 94-93 da. Tror jeg skal bare prøve den, ja, altså. Venstre bekk. Da kan vi kjøre Pinato der faktisk. Og så heller kjøre Schiavone på venstre kant. Så har vi Holsæter da. Han er ikke helt 100, jeg tror vi skal heller putte den innpå etter hvert. Vi har høyre kanten her. Tar vi med oss. Dimple Smiro blir sliten igjen. Da tror jeg vi ser sånn tålig ut. Venstrebekken er ikke akkurat nå skrytet. Jeg kunne bruke Akardi der. Markere motstanden til et slå forbi motstanden. Men med Pinato så får vi vel en som løper oppover siden. Jeg tror det er bedre å få han med seg oppover. Hvis ikke så får vi bare bytte. Palermo, har du noen kule spillere her da? Nei, Belucci synes jeg er kul, men ellers så var det ikke mye å skryte av på det laget. Da er dette et sinnssykt viktig kamp, altså. Nå har vi muligheten til å gå ut av nedrykkssona. Da blir det bedre, moral i klubben. Da ligger jo liksom sånn at det ser ut som om vi greier målet vårt. Så det, når vi er ferdig med denne kampen her, skal vi ta oss en kikk på Rælingen, og så skal vi prate litt om Bodø/Glimt. Bare så hold dere på kanalen. Skal vi se. 30 minutter, vi får kreve litt mer. Vi er jo favoritter her. Moreira. Lukera slår igjennom Dagarza og setter den. Er det mulig?
Lurte først han Schiavone der. Og så bare i bakrom bak alle forsvarsspillerne. Sabelli kom i 100 der, men det var disse andre midtstopperne som ikke greide å ta han ut tidligere. Åh, nydelig redning av Helmersino der. Holdt den akkurat ute. Fått noen av de der nå. Sar slår frisparket inn. Og der er Klaus og Cabasele. Viktig. 1-1. Klaus og så Cabasele bare førte den videre over linja. Vi ligger litt under her på skudd og alt, altså. De har ballen og alt. Klaus. Demiral. Smiro slår inn. Der er Sar, snur seg rundt og bare banker den inn. Hvordan fikk han det til? Når han er begge fota. Demiral til Smiro. Vipper den på bakre. Tar ned på etters. Bare vrir seg rundt. Skyter med andre. Posavec har null sjans til å gå etter den. Vi har et par gule kort også. Jeg er litt redd for dem. Sabelli til Smiro. Får han ikke inn. Sabelli. Bisioli, Smiro, åh, kjøkkeninngangen på Smiro er kanon. Sabelli der. Smiro får han ikke inn. Men Sabelli spiller med Bisioli. Og så ser han at det er stor åpning på inntil stolperota. Og setter han. Da kan vi faktisk gå i gang med litt rosing. Leder med to mål hjemme. Da funker den der veldig greit. Schiavone. Åh, det var nære. Da skal vi ta bytte. Bisioli. Vi skal ha en på Holsæter. Han må spille seg klar. Han skal da ikke takle så hardt. Hvordan ligger han ellers her? Er greit. Det er ikke noe press i dag. Bare kos deg. Palermo har fortsatt ballbesittelsen. Helmersino tar med seg der Miral på høyre. Opp til Smiro. Drar seg fint innover. Stikker til Klaus som blir tatt. Og det ble ikke noe var der. Klaus tar straffa selv nå. Selv om Holsæter var på. Why? En knallsterk straffe. 4-1. Det ble mye mål på disse to kampene likevel. Så for meg litt tøffere. Lofaso. Er ikke det han som er i Tottenham nå? Eller tar jeg feil? Det er vel Lo Celsio eller noe sånt der kanskje. Åh, nydelig skudd av Smiro. Sar henter. Sabelli, Smiro igjen. Ja, nå pakker vi dem fint inn. Kanonkamp av gutter her nå. Skal vi bare gi noen litt spilletid her, ja. Viviani, gult kort. Kanskje Pogliani kan ta den plassen der så lenge. Så har jeg lyst til å bruke han. Smiro spiller jo bra, men han er sliten. Jeg skal bruke han unggutten her. Domboya.
Han har vært skada for det meste, mens så håper han kan blomstre litt. Smiro opp til Klaus. Klaus over til Sar. Drar seg ned, vipper inn, og Klaus skårer nesten. Får byttene, får han i hvert fall 10 minutter utpå. Sabelli, Dumbuay inn, og Klaus skårer. Og det ble assist med én gang. Sabelli, Dumboya, og der står Klaus. Så Sar sto rett bak der igjen, så vi ligger godt der, altså. Taktikken her fungerer veldig bra. Blir det en til? Pugliani ut til Pinato. Schiavone har rett på Mr. Posavec. Da er det vel fulltid. 5-1. Knus, altså, selv med lite ballbesittelse. Vi traff bare på mål 7 ganger, men 5 av dem gikk inn. 6,4 på keeperen hans. Vi spiller jo kanonbra. Klaus banens beste. Og da tok et langt steg opp, tror jeg. Da er vi oppe på 16. plass. Og de har én kamp mer spilt, selvfølgelig. De er like mange, ligger bak. Én kamp mer spilt. De har én kamp mindre, men vil jo ikke komme mer opp enn 20. Men det er veldig tett, da. 20, kanskje 3 lag på 21, og vi på 22. Så ingen, absolutt ingenting er avgjort enda. Skal vi se. 1, 2, 3, 4, 5. Kommer vi kanskje tilbake til Sampdoria og Frosione. 12. og 17. plassen. Det er jo lag nede. Vi må jo ha med oss de to siste kampene her òg. Så kan det hende at jeg kommer tilbake litt før Skivo 13. Ja, vi får se. Vi ser hvor langt vi kommer. Vi skulle ta for oss Rælingen. De havna i fjor. Hvis vi da ser på Rælingen, så havna de akkurat som de ikke rykka ned. Turneringer. Så de kom på 11.-plass i fjor. Har de gjort noe? Overganger, overgangshistorikken deres. De har kvitta seg med Sandstad gratis. Og Jan Tore Gjerstad, han har gått gratis til Ålesund, faktisk. Spissen der. Og så han Helsnes, aner jeg ikke hvem er. Og i fjor så det var mye spillere ut og lite de har henta inn. Men i Bodø Bodø-Glimt hjemlige ligaen, ja, den vant vi jo, det så vi jo. Og så hadde jeg da overgangsvinduet mitt. Egentlig var jeg litt fornøyd med starten på det. Fordi jeg henta inn Morten Konradsen, som er Bodø-Glimt-kar. Så jeg tenkte litt på det. Fikk inn en ung spiller fra Finnsnes, Fagerborg. Skulle bli noe. Skulle bli ganske bra, sto det. Jeg har jo ikke de derre beskrivelsen her nede. Og Kasper Skånes kunne spille, dekke opp mange posisjoner. Han
Han var fra Brann, han var ikke Bodø-Glimts gutt. Så jeg hadde egentlig dekka opp litt på midtbanen, altså. I forhold til å gå i Champions League. De to er her, Kjemhus og Rogne. De er noen andre. Det er noen de har tatt nå selv. Og salget her også har vel egentlig gått. Skindlo forsvant. Men serien har ikke kommet i gang så veldig. Bodø-Glimt har gått på et tap. Kalender. Så vi har startet med vant Supercupen. Så tappte de 3-1 for Molde. Supercupen da. De har lagt om taktikken. Lajoni på benken faktisk. Bulka er fortsatt på benken. Og her Reis, Knudsen, Carvalho. Boli. Boli ut på høyrekanten. Den... Ja. Den er ikke så god som oss, vet du. Men det er i hvert fall sånn det gikk. Lillestrøm, det gir... Jo, gikk kjempebra med etter hvert, så de holder plassen helt klart. Men da ses vi neste gang. Ha det godt!